Kjetil, da har vi vært her i noen dager, spiller kamp i morgen onsdag. Hva er stået i Rosmo-troppen per nå? Det er mye bra, og så er det mye groms også, med sykdom og litt småtteri. Men vi er i hvert fall klar til kamp. Og treningen i dag var veldig oppløftende, så det var bra fres over oss og bra trykk, spesielt fremover. Og det har vi trent litt på de siste dagene også. Vi håper at vi skal være mer farlige og mer tydelige og direkte og skape mer sjanser og større sjanser enn vi gjorde mot Levanger og Tromsø. Øvde en del på angrepsspill i dag. Forventer du flere mål mot Stabæk i morgen? Du vet jo ikke hvordan kampen blir da, for det er jo spill motspill der. Men jeg håper jo at vi skal ha en større tydelighet da. Vi hadde bra tydelighet i høst. Og så er noen av de viktige spillene der borte, så må andre inn i en rolle. Rollene som de forlot, men det var oppløftende på trening i dag. Vi spilte først 11 mot 0 for å gå gjennom ting, og så spilte jeg 11 mot 11, og det var et voldsomt trøkk mot det laget som lå lavt og forsvarte seg, så det var veldig positivt. Hvilke vurderinger gjør dere i kveld og i morgen tidlig med tanke på lagoppstilling i morgen? Ja, planen er jo at det skal spille litt lenger da, med den elveren som starter. Og så er det noen spørsmålstegn der. Eddie har vært litt syk. Sam har vært litt syk. Hvor lenge tåler de å spille? Stefano tråkket på treninga og gikk av. Er han klar? Der er noen spørsmålstegn. Isak og Ole er jo ikke med. Og vi venter med Jaden til neste kamp. Han får litt lengre tid å trene, så han er heller ikke aktuell i morgen. Så får vi se hvordan det blir til slutt. Men planen er at vi skal i hvert fall spille lengre enn noen gang med den elveren som starter. Så det du egentlig sier her nå, til dem som ønsker å se Jaden Nielsen for første gang, så blir det søndag første mulighet? Ja, det er litt naturlig, og han har reist langt. Han hadde ikke så mye fotballtreninger de siste dagene før han kom til oss. Og så har han reist hit ned, og så vi velger å gi han 3-4 treninger til før vi slipper ut på banen. Og så da, Ole Sæther har vi ikke hatt på feltet her i det hele tatt. Han er ikke her, men vi håper jo at han kommer ganske snart. Hva kan vi si om han? Ja, han har vært syk han, og han har vært skikkelig dårlig i over en uke, så han er nok i dårligere form nå enn for en uke siden, så naturlig nok. Håper at han kommer i morgen, så får vi få han på feltet igjen og begynne å trene sakte, men sikkert, og få han i form igjen.